En av testene på trosfriheten i det norske demokratiet står i kommunestyret i Klepp kommune, midt i Bibelbeltet. Ikke langt fra Klepp bedehus velter fulle ungdommer ut av en hekk. Det er hjemmefest på Jæren. Ungdommer langt ned i tenårene gjør sine erfaringer med fyll og natteliv. De kunne vært flere, men denne fredagskvelden er 200 av bygdens ungdommer et annet sted. Nemlig på rusfritt, kristent arrangement på bedehuset. De spiller data, spiller fotball i gymsalen, synger og hører på kristen forkynnelse. Den samfunnsøkonomiske verdien av det som skjer på bedehuset og tilsvarende tilbud er vanskelig å tallfeste. Men du kan i hvert fall gange kulturstøtten på 50 000 med 100 årlig i 20 år. Det kristne miljøet gjør at unge får venner og voksne som ser dem, og det gjør at de utsetter rusdebuten eller enda bedre velger et liv uten rus. Det er en vaksine mot ensomhet, psykiske lidelser, rusproblemer og kriminalitet. Ordføreren burde stille på Klepp bedehus hver fredag med blomster og konfekt til pastor Aslak Tveita og resten av de som bruker sin tid, gratis og uegennyttig, fordi de er glad i bygdens unge. Men nei, Klepp bedehus er nå en samfunnsfiende, for de tror på ekteskapet mellom mann og kvinne. Det som var uproblematisk i fjor, eller for 10 år siden, eller for 50 år siden, men som nå er blitt en lakmustest på om man er god eller ond. Klepp bedehus får ikke bestått av flere av kommunepolitikerne, som vil ta den beskjedne pengestøtten fra dem. Det er en fornærmelse mot bedehusfolket, mot de 200 ungdommene og deres foreldre. Og det er molbopolitikk. For det er neppe noe sted kommunen får mer for pengene enn her. Høringsrunden har vist at saken engasjerer mange, ikke minst andre kristne i kommunen. De fyller solidaritet med Klepp bedehus. De kunne like gjerne rammet en annen menighet. Og de vil ikke ha denne type motsetninger inn i et ellers harmonisk lokalsamfunn. Pengene er ikke det viktige. Beløpet er symbolsk. Men motsetningene som skapes når noen vil sette kristne opp mot den øvrige befolkningen, den er giftig for lokalsamfunnet. Kristne har blitt en minoritet i Norge, som det er populært å hakke på. For en politiker som vil vise verden hvor prektig og politisk korrekt han er, så er det ingenting som er lettere enn å rette en pride-pekefinger til kristne. Da vanker det ære og berømmelse. Klepp er en av landets mest kristne kommuner. Det er interessant at denne saken kommer opp der. Vi har sett mange konfrontasjoner av dette slaget, i steder der kristendommen står sterkt. Friskolesabotasje i Flekkefjord, Q42-boykott i Kristiansand og Pride-gudstjeneste i Ørsta. Det brytes der kristne har hatt hegemoniet. Det er dårlig nytt for kongeriket. Kristne og kristent arbeid er det beste ved Norge. Det er samfunnets suksesskriterium nummer én. Når det blir motarbeidet, så er det hele landet som taper. Men for kristne er Klepp nok et varsel på hva som kommer. Kristne har ikke makten lenger. Nå er vi under press. Men Bibelen gir god veiledning for hvordan vi skal leve under sånne forhold. Det kan komme noe godt ut av det også.